Det er mandagskveld i Stavanger idrettshall, og i løpet av 15 minutter dekkes en hel bane med bordtennisbord. Bordtennismiljøet i byen har det siste vokst raskt. Vi har begynt å få gang igjen på klubben. Altså, det er en del ildsjeler som har tatt tak i klubben her. Det er så vokset fra, som du sier, dere har i lange perioder vært 10 medlemmer. Nå er dere oppe i en 70-80 medlemmer, forstår jeg. Hva utfordringer gjør det dere? Ja, vi vil jo gjerne ha mer treningstid, selvfølgelig. Og vi har vært i et møte med Strand kommune, prøvd å få litt mer innspill på hvordan vi skal greie å få mer treningstid. Et godt eksempel på nyrekrutteringen er 9 år gamle Maren, som ønsker å bli en god bordtennisspiller. Du er ivrig og trener godt. Hver mandag og av og til torsdagene, og så spiller jeg av og til hjemme. Og du trenger ikke være en veldig god bordtenniskjenner for å se at den unge damen har et talent. Hun har en stor læringsvilje. Hun har kjempelyst til å lære om bordtennis. Hun er kjempeflink også når det er konkurranser. Hun har en enorm vinnerinstinkt. Og så lærer hun veldig fort. Foreløpig har ikke Maren for mange medsøstre å spille mot. Ja, eller ikke jenter, men bare gutter. Altså. Så du spiller med små gutter? Vinner du over de da? Av og til. Kjetil Sætre er en av veteranene i klubben som har vært sterkt delaktig i satsingen som har løftet Stavanger Bordtennisklubb. Det viser også igjen på resultatene. Vi har en del gode spillere som har vært veldig gode fra før av. Jeg tror de fleste har en NM-titel og litt for noen år siden. Så vi vinner 2. divisjon nå i år, og så får vi se i 1. divisjon hvordan vi holder der. Ja, hva er målsettingen til klubben? Ja, det er høye målsettinger på sikt, men nå først og fremst er det å etablere et 1. divisjonslag. Så, ja, så får vi se i løpet av 5 år om vi kan ta steget helt opp. Og hvis du lurte, her følger oppskriften på det som kjennetegner en god bordtennisspiller. Det er mye reaksjon og hurtighet, at en kan bevege seg fort med beina sine. Så de aller beste har veldig god spenst. Og for å holde oppe konsentrasjonen så trenger jeg også god utholdenhet. For blir en sliten så begynner en å bomme og gjøre små, enkle, små marginer, så da gjør en mye feil. Ja. Og så er det hovedet, det mentale. At den ikke gir opp, og at den er tøff når de viktige ballene kommer.